Hei så folkens! Hei så folkens! Og velkommen til Babadoo! Velkommen til Survival da! Ja! Episode 2! Episode 2! Nå skal vi... Jeg har mistet alle tingene mine! Ja, Karl har dessverre mistet alle tingene sine, så det her er ikke juks, fordi han hadde fått... Vi hadde spilt litt off-cam, og da hadde han fått taket i Iron. 21 Iron. Ja, og det så... Iron. Det er så trist at jeg har mistet alle. Åh, vent. Oi, lyden er ok, men det er bra, men jeg liker ikke... Så nå, han hadde egentlig fått... han hadde egentlig fått seg mye gear og sånt, så... Han hadde fått Iron... Oi, jeg har de! Hva da? Hva skjer? Men jeg har ikke alle Ironene mine. Du hadde ikke 21, du løy. Nei. Du hadde 18. Ja, samme det. Greit, da, det er bare litt rart. At... Ok, det er rart. Og da vet vi hvordan vi skal gjøre det neste gang hvis du mister tingene dine. Da bare logger du inn igjen. Ja. Du bare logger ut og inn igjen. Men jeg har jo alle tingene mine, bra. Det var jo bra. Men. Dette er tingene jeg hadde forrige går. Ja, det er bra. Ja, det er bra. Det er det du skal ha. Men jeg har fortsatt Iron. Det var ikke forrige går. Nei. Det var i går. Ja. Men, vi har jo, nå har Hall og jeg, vi har laget litt, en hule da, en strip. Litt strip mine også. Og, han er nede, han. Ja, vi har tatt og, se her, så har vi også gjort det her, så det ser litt penere ut i inventaryen vår. Sånn. Ser det litt penere ut i inventoryen vår. Men vi har også tatt og minet. Og det eneste vi har fått tak i er jo coal og iron. Men etter hvert så tror jeg vi kommer. Men vi skal lage iron-rustning. Ikke gå til smelteren. Der har jeg smeltet iron. Ja, men jeg skal ikke smelte. Jeg får noe, Halle. Ja, men du skal ikke ta det fra smelteren. Nei, jeg skal ikke det. La meg bare sjekke. Skal ikke gjøre smelteren. Det har gått snart 5 stykker. Ikke en tur! Nå må jeg lage meg en... Hva skal jeg lage meg? Du kan lage deg. Jeg har iron. Jeg må legge inn iron. Har du også iron? Legg det. Ja, jeg har også iron. Jeg har bare 8 iron. Ok, da hadde jeg 13. Da skal jeg få 13. Sånn. Nå skal jeg få 13. Men hva skjer hvis jeg gjør sånn? 13 bare. Det var rart. Det var første gang også. Og så imens skal jeg gå på crafting table da. Oi, så var jeg jordhallet. Så var jeg klart det. Oi da. Men nummer, akkurat nok til bukser. Jeg hadde akkurat nok til bukser. Hva gjør jeg? Ok, men da skal jeg ta på meg buksene mine. Sånn, da har du nok til bukser. Ja, jeg hadde bukser. Bukser. Det høres rart ut. Du burde ikke lage bukser først. Det er litt rart. Du burde egentlig ha laget... Har det ikke stjel? Det er ikke bare du som skal ha det. Ja, men... Du kan ikke bare gjøre sånn. Jeg trenger en til bare. Sånn. Jeg tok den. Nei, jeg tok den. Hæ, hva? Åh, nei. Det går bra, jeg skulle bare lage sko. Her, det her er vår favorittvillager. Han gir oss, emeralds og brød. Nei, vær snill, ikke gå. Er det natt? Åh, ja. Stakars det, de små villager. Liker dere ikke regnet? Nei, ikke jeg heller. Jeg har sko, men jeg har ikke... Det er rart at vi ikke har sett noen monstre til nå på denne serien. Ja, det er det. Åh, der så jeg en creeper. Hvorfor sa du det, Omar? Ok, unnskyld. Jeg du vil ikke si det. Jeg skal ikke. Har du det der ureferdig? Du må også lage en til sko og... et til par sko og en til bukse til meg. Det blir ureferdig. Og en jernsverd da. Fordi at jeg fikk jernsverd. Men ja, vi har kanskje ikke nok iron. Nei, vi har ikke. Det er jo, kanskje. Det er jo bra til han. Jeg håper vi har det. Og der. Jeg fikk meg mye. Nå har jeg nok til sko. Har du? Bleh. Ok, imens lager jeg bukser til deg. Ja, det er nok til bukser. Buksa går. Hvordan klarte du å lage bukser? Det er så vanskelig. Nei, det er jo enkelt. Det er bare sånn. Oi, jeg glemte at jeg hadde iron. Oi, iron. Det tar lengre tid å lage sko på denne måten, da, men det som er så bra er at vi har mer ryddig inventory. Ja, og Maria... hva er det jeg gjør? Jeg skal liksom ha den på. Jeg har et til jernsverd til deg. Oi, stikk sånn. Jeg har et jernsverd til deg. Jernsverd, gi meg det.
Ja, ok. Til meg! Bare gjør det fra... Er det ikke lettere å bare kaste den fra inventoryen din? Jo, det er jo lett. Men trenger du seeds? Jeg trenger ikke seeds. Jeg skal gå ut og drepe noen. Eller jeg tror jeg trenger mer. Bare her, jeg kaster noe til deg. Å, dumme villager. Kan du stå still? La meg se hva du gir meg. Nei, ok. Kom for... Nei, dum villager. Jeg må drepe deg. Sorry. Nei, ok. Jeg skal ikke drepe deg. Oh, man, kom det er bare frekt mot stakkars villager. Hva er det? Kom foran meg. Jeg skal gi deg okay. Se. Alle de saplingene. Hei! Du fikk dem selv. Jeg fikk unnskyld. Det var ikke meningen. Jeg tøtter alltid. Hvor mye? Det var alle. Har du 7? Ja, men jeg skal lage bukser til deg. Det er derfor. Og jeg trengte bare en til for å... Ja, sånn, bra. Ja, da har begge bukser og... Vi hadde akkurat nok til det. Det var jo litt... Det var kult. Det var kult. Okay. Sånn, ja. Vil du til meg? Jeg skal gå... Du er stil. Oh my god, skeletons. Ikke vær så... Hvorfor har du ikke svelget? Den ene skeleton slo den andre. De slåss. Bra, I am the one, the one. Nei, jeg må ikke slå den. I am the one. Nei. De begge slåss, så... her er jernblokken min. Som ble ødelagt. Ja. Jeg skulle ta den, så... Mm, greit. Jeg har jernblokken. Du må lukke døra. Gjør det du. Ok, ja. Sånn. Sånn, her har vi... Jeg skal legge jernbokken. Ja. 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 Jeg kommer tilbake, jeg skal bare gå, så kommer jeg tilbake. Han kommer tilbake, men skal vi spille litt. Ja, jeg spiller på mobilen hans nå, fordi at det skal være litt kult. Nei. Jeg er tilbake, jeg slapper av. Okay. Men jeg filmer på iPaden min også. Nei, det gjør du ikke. Det gjør jeg. Her gjør du? Ja! Skal jeg si deg hvordan? Har du ikke mat? Omar, har du mat? Jeg har lite mat igjen. Jeg har ikke noe mat. Jeg har bare 5 med mat. Sorry bro, vi må vente til morgen. Ja, men jeg har bare 5 mat. Er det fordi det regner at det ser mørkt? Ok, det torner. Det er derfor det ser mørkt. Skal jeg? Det er ikke juks å ta slash toggle downfall. Kom igjen. Kom igjen, folkens. Det er ikke juks slash... De tar slash toggle downfall. Fordi nå kommer vi til å dø hvis ikke... Er det natt også, ja? Jeg burde ikke spille. Vi burde virkelig gå og få oss... Jeg vil ikke sprinte, Omar. Herregud, har du så lite mat? Du har bare 6 sånne matbiter igjen. Nei, mindre enn 6. I sted hadde jeg 5, og nå er jeg mindre enn 6. Og 5. Sånn. Nå stikker jeg ut. Var det noen her? Hvordan ble det tak? Halla! Halla, bro! Går det bra? Halla, bro! Ikke sånn her. Kom hit, bro. Herregud! Det er så vanskelig. Gullerutter! Oi, det er så sjeldent. Nei, du fikk det av farmen. Jeg trodde du fikk det av en zombie. Nei, jeg er så smelt. Det er så farlig å bli slått av en zombie som brenner. Hallo? Ser du? Jeg tok akkurat nå, jeg hadde nesten fullt liv, og nå har jeg bare 3,5 hjerte igjen. Det var deilig. Jeg er så sulten at det ikke gikk. Jeg trenger også mat, bro. Ja, men da har jeg... Jeg glemte at jeg hadde et brød på meg. Jeg har spist alt maten, altså. Har du full mat? Nå? Har du hvete? Nei, men jeg skal lage. Hvis du har 20 hvete, så kan vi gå og få emeralds. Tuller! Hva er det? Skal jeg si hva jeg mistet? Nei, jeg tok ikke med meg noen av disse. Jeg har bare 1 hvete. Se hva jeg har. Jeg har til. Hva da? Til hvete. Hei, villager, bare kom inn. Nei, ikke fall ned. Herregud, han flyr! Du må se denne videoen etter at den har kommet ut, Khaled. Okay. Han er villageren fløy. Ja, han sto liksom på... Han flyr! Ja, han sto her sånn, så det så ut som han fløt. Det var rart. Sånn. Hvis det så ut som at du fløyte.
Hæ, det er rart. Hvorfor faller jeg ned? Jeg har nesten drukket en brød. Har du en vete? Nei. La meg se på meg selv nå. La oss gå inn på settings. La oss gå inn på... Babalos. Jeg skal bare gjøre noe. Ja, jeg skal skrive den greia. Nei, opps, men... Se, han sto nesten sånn her. Oi. Sånn her, ja. Han sto sånn her. Kom og se på meg, Khaled. Jeg ser. Åh, det flyr! Se, det er sånn... Ja, sånn... Smaker! Nei, ja, men jeg flyr ikke, jeg flyr ikke. Jeg gjorde bare sånn her. Hvorfor kan vi... Ja. Vi dreper. Ja, men... Ja, vi kan ikke drepe hverandre. Nei, jeg tror... Nei, vi har ikke lov til å drepe hverandre. Det har vi ikke lov til. Jeg kommer tilbake. Ok, han kommer tilbake. Men siden han har lagd... Han tok videomålene mine. Må jeg bare brekke mot dere. Kult! Kvaliteten blir dårlig, kvaliteten blir dårlig, kvaliteten blir dårlig, kvaliteten blir dårlig, kvaliteten blir dårlig. Skal jeg ikke si det. Åh, settings! Det er så vanskelig å gå på settings! Ja! Oi! Ok, han har en rått flash. Omar, du har for lite mat! Kan jeg spise råtten flash? Vær så god, skole. Bye-bye. Omar! Kom her, folkens. Oi, ja! Urettferdig. Han har jo jump boost. Og da har jump boost. Nei, jeg mener det. Sånn der. Se, jeg kan ikke gå over blokker. Åja, sånn der auto jump. Ja, auto jump. Er din på? Ja, din er på. Nei, jeg sa din. Nei, min er på. Men den går ikke. Den funker ikke, jeg skjønner ikke hvorfor. Jeg skjønner ikke hvorfor. Kontroller. Den er så kul, altså. Jeg skal liksom inn på video. First person. Hvordan klarer du å klikke på stopp-greia di? Den er så liten. Hva da, stopp-greia? Ja, den der stopp. Denne stopp-greia. Åja, den stopp-greia. Det er lett. Hvordan klarer du det? Den er så liten. Klarer ikke du? Nei, men den er så liten for deg. Den er for meg. Ja, så hva skal vi egentlig gjøre mer? Ja, men... Lur på hvor lenge vi har holdt på nå. Åja, en igjen. Nei, vi gidder ikke... Jeg lurer skikkelig på hvor lenge vi har holdt på ennå. Vi bare... Åh, en spider! Spider! Åh, jeg har så lite liv drept den, ja, takk. Jeg har drept den. Har du noen string? Ja, nå, ja, to. Ja, jeg trenger. Jeg har to. Vi kan lage fiskestang, og så kan vi fiske. Fiskestang? Ja, vi kan fiske i farmen, eller der nede i elva. Fiskestang? Jeg trodde vi skulle lage en bunge. Nei! Jeg har et halvt liv igjen. Khaled, jeg har et halvt liv igjen. Ok. Jeg har halvt liv igjen. Fiskestang? Jeg? Pass på, Omar. Du trenger tre, Khaled. Omar, ikke gå her. Åh, vent, du har nok. Jeg tror man trengte tre stykker. Nei. Man mister ikke livet hvis man... Ok, jeg sjekker hvis du mister et liv. Nei, jeg har bare et halvt liv. Åh, hvis jeg treffer en lava nå, så er jeg død. Er du? Åh, jeg holdt på å dø der. Hvis det der hadde vært bare en blokk høyre, jeg hadde... Hvis jeg slår deg nå, dør du. Ikke. Om du slår meg med hånd... Jeg er ikke frekk. Åh, vent. Jeg spiste råttent kjøtt, og det var ikke... Jeg ble ikke syk. Åh, ja, det er bra. Fikk du full mat? Ja. Bra. Da får du mat. Jeg hadde egentlig... Åh! Jeg holdt på å falle ned. Jeg holdt på å dø. Ja, jo. Jeg holdt på å dø. Hvis dere hører bak, er det samme. Det er lillesøsteren vår. I bakgrunnen. Men! Åh, herregud, du skremte meg. Nei, men jeg skal jo bare ta alt. Ja! Nei, oi, jeg trodde jeg skulle dø der. Har du mer vette? Nei, jeg skjønner ikke det. Åh, sånn. Åh, der! Se på det her huset. Det her... Hva er det her for noe? Er det stone slabs? Det der er slabs. Er det stone... Ja, det er stone slab.
Jeg tok stå. Ah, Khaled! Ja, jeg skal bare... Ikke, ja, men du skremmer... Hvorfor skremmer du meg hele tiden? Jeg er litt...